har vi vært i stallen i sånn typ en halvtime, eller noe sånt. I hvert fall. Så skal vi snart laste, typ 5 minutter til. Nå har vi lastet hestene. Her er Ulrama og her er min lille sjokkebolle. Hei, Usama! Oi, Ulrama! Ok, ha det hestene, nå kjører vi. Ok, nå har vi kommet frem til stevneplassen. Og i dag tenkte jeg å ha litt grundigere visning av hva hun har på seg. Så vi kan begynne her. Så har vi Rambo Miklem hodelaget. En ørehette fra... Jeg vet ikke hva det står der. Det står et eller annet. Og så har vi et forstykke. Det ser sånn ut. Og Kingsland-dekkene. Back on track, frambein og bakbein. Oi! Mine svarte freejumps, sprangplate, restosal og en sjabrak fra hoks eller noe sånt. Så det er settet vårt i dag. Ok, jeg har på meg som vanlig min UVX. Støvlene mine fra hårsett er alt det samme. Og min ålkammer til hjertet. Er du klar? Åja! Wow. Jeg bryr meg ikke. Oi, hun strekker på bakpen! Ja! It was great at the very start. Hands on each other. Couldn't stand to be far apart. Closer the better. Now we're picking fights and slamming doors. Magnify. Tonight, 'cause we're